Mål, bara jobba på. Kom igen, måste vara försiktig. De måste ha fart i försvarsspelet också. När de vinner pucken, mål och går undan. Och så är det scoring till Gävlelaget. För att vara det en smart styrning. Badini och Stjärn tar ledningsledet. Och står väldigt fint alene med Kölassi. Där är Badini och vanskelig för Komets keeper. Ja, Badini, jag tycker han har varit extremt duktig på det här, de här små detaljerna. Se på Badini, nummer 93, står och tekar där. Ja, så er det ny mulighet. Det er Stjerna som setter 2-0 og visste. Ja, det er så enkelt som det er. Nybråten Hansen til Nybråten Hansen. Ja, det er sånn, ja, en ny detalj nå, Jørgen. Vi ser i midtsonen her med Badini. Han bruker vann. Han får ikke pøkken ordentlig, men han bruker vann til å slå pøkken, så han får flytte pøkken foran seg, så han kommer inn. Se her nå. Se på den detaljen der. Vi har vant det der. Så vi ser på Lalande. Ja, får ikke pøkken inn. Det vil etter hvert. Så kommer Stjern 3 mot 1 inn foran, og det sier pang, og Stjern leder 3-0 med Lalande. Ja, veldig enkelt å komme inn der. Kjennes som at Kometspillerne stirrer pøkken her. Kommer inn 3 mot 1 der på slutet, faktisk. Hvis man skjønner at skaffer seg i, så er han alene med Komets keeper, og han gjør nå ingen feil da. En grei misforståelse i Kometforsvaret, må gå i hverandre i tillegg, og ja, det er vel åpner årets, hele gata for Mismarsson. Det er 4-0. Årets takling der, som foranleder det frileget der. Vi kan se hvor det så litt løstet ut. Det er Pikinic, det er Kangelossi. Det er skudd, og så går den i mål på returen. Solten var inne i første skuddet fra Kjerner, men de putter den inn allikevel, og det er 5-0. Effektivt i overtalsspillet, kan ikke låse. Ja, Stjernen har virkelig fått i gang sitt powerplay siste tiden. Det er denne femma som levererer utrolig. Så gjør de en fin variant. Det er vel Elise som spiller tversover til Nilsson, og fin scoring av Komet, og det er 5-1. Haglev, Jesesen. Ja, Miklebuss da får en styring også ved Haglev, og reduserer til 5-2. Glimrende powerplay-spill av Komet. Ja, fin bevegelse av Myklebust hela vägen här från pucken och går in och attackerar på en gång och ser bladet där och fin styrning. 5-2. Stjern vinner första perioden 1-0, andra perioden 4-0. Komet vinner tredje perioden 2-0 och man får göra ett försök på PVC och det ska Komet ha. Ja, absolut. Men 60 minuter totalt Stjernen dominans, tycker jag. Bättre fart, bättre finess i allt de gör.